Altså, jeg ikke noe flinkere enn andre, men jeg har kanskje fått med meg en kjærlighet til mennesker, altså lyst til å være sammen med andre mennesker, og det gjør jo at du selv får mye igjen når du møter andre mennesker. Så det vel det rådet jeg kan gi, at stopp opp, prat med folk, for det veldig mye spennende i alle mennesker. Vi gjør jo veldig mye bra arbeid i denne byen for de som sliter, men det arbeidet egentlig verdiløst hvis vi ikke får gode rehabiliteringsplasser. Fordi arbeidet vi gjør, det blir litt som å lappe slangen når du har punktert, samtidig som det fortsatt sitter en spiker i dekket. Og den spikeren, den det staten som må dra ut ved å lave flere behandlingsplasser. Applaus til ordfører Fagan Stang! Så vil jeg si meg enig i alt det ordføreren sa av pene ord til denne publikasjonen. Hvis jeg skal komme med en personlig hilsen, så er det det. Så er det en hilsen til selgerne. For det jeg opplever skjer når jeg kommer ut av en butikk eller et handlesenter i denne byen og møter en selger av like Oslo, så er det bladet med på å skape en kontakt mellom meg og han eller meg og henne. Og plutselig så er det som at bildet av et menneske som fjernt fra meg, og som har det vanskelig, og som jeg egentlig lett går forbi, det viker til side for at det to mennesker som møter hverandre. Og slik bør denne byen være. På tide å tenke nytt, og nå har jo Stoltenberg-utvalget kommet med mange, mange nye ting rundt narkotikapolitikken. En liten del av det heroin på blå resept, og jeg tror vi trenger å tenke i de banene og behandle det rett og slett som en slags sykdom. Og vi tror at folk vil få frigjort utrolig mye energi til å få livet sine på rett kjøl, hvis de kunne slippe det der sabla jaget hver eneste dag om at en må ha dop. Ikke la meg bli alene igjen her, hei det meg. Ikke la meg bli. Våre. Kjære er like Oslo-sellere, jeg utrolig stolt av dere. Dere sellere er hjertet av er like Oslo. Dere har også en stor plass i mitt hjerte. I salgslokalet vårt og på gata der dere selger, ser jeg hver dag drømmer, håp, glede og latter, men også smerte, sykdom, sorg og fortvilelse. Noen dager på gata er nådesløse. I løpet av de siste 5 årene har vi mistet en del av våre selgere. Jeg vil sende en tanke til de som kjempet, men tapte kampen mot rus. Det er smertefullt å se at gode mennesker dør. Men dere skal vite at dere har satt spor. Vi tenker ofte på dere. Jeg bøyer meg i støvet for dere selgere som hver dag står på gata og selger. Dere øker forståelsen og toleransen blant folk.
Dere lærer folk om sykdommen avhengighet. Dere beviser hver eneste dag at dere er så vanvittig mye mer enn merkelappen narkoman. Dere er alle flotte, og dere er alle unike. Tusen takk til dere som kjøper magasinet Lik Oslo. Dere har spredd mer håp enn hva dere noen gang kan være klar over. Takk for at dere lar selgerne våre være en naturlig del av bybildet. Og takk til alle som jobber i Lik Oslo. Takk Oslo for 5 år med støtte og tro. Vi lover at vi også skal feire 10 år. Tusen takk.